Og da starter vi 10. episode av Tid penger, en podcast med Peter Warren. Vi kan starte med vår lille jingle. The governments don't rule the world. Goldman Sachs rules the world. Bra intro. Den där bakgrundsmelodin är tagit upp från en telefon som är tagit upp från en telefon, så vi ska prova att fokusera lite. Det här är en 10:e episoden av Tid pengar med Peter Warren. Jag är producent Sverige och vi samarbetar med IG Markets för att lage podcasten. IG är en nettmegler för privata investerare och tradare som är aktiva I finansmarknaden och som har höga krav till teknologi och plattform. Hos IG kan du handla ett brett spekter av marknader och I tillägg till norska aktier kan du handla ett brett utvalg av internationella aktier. Du kan också handla exotiska råvaror som apelsin och socker och så kan du handla valuta och statsobligationer. Det stora utvalget är något som IG är känt för. Och du har också möjlighet till att shorta aktier både I Norge och I utlandet. Stort sett allt är möjligt att shorta. Och den här uka eller förra uke så anbefalte Erik Hansen från IG Markets att man skulle shorta lång apelsin koncentrat. Något han orange juice, ja. Kunde visa han var förut för marknaden. Han sa att han var på besök I Oslo I förra uke. Och då sa han att väldigt många hedgefonder la short så det blev en squeeze på toppen av orkanen I Irma. Ja. Vad syns om den traden? Ja, Irma var har nog varit brutal för de som la short och en just det tänker jag eftersom den här är in i Florida som trots allt står för en stor del av apelsinjuicen I USA eller apelsinen I USA. Det dyrkes jo der, så det har nok truffet godt på den. Og den traden litt sånn typisk. Vi har satt og snakket litt nå før vi startet om hva som skulle være tema I dag. Vi bruker å ha et overordnet tema for hver episode, og ofte har det kanskje vært ting som historisk, og drar litt I større linjen. Og jeg tror I dag så kan man si at I større linjen kanskje mer et kontrært syn på ting. Det her vel kanskje et ord som beskriver Peter mye, og han har jo vært mye med å forme mitt syn på finansielle verden, og jeg må jo si at en av de tingene som appellerer veldig mye nettopp det kontrære synet, kanskje å gå motsatt retning av det andre gjør. Så du var pro-aksja I 2009, du var short eiendom I spansk eiendom I 2007, du har... gjort mye som jeg går mot på en måte det som kanskje blir anbefalt av de store eller de mest tradisjonelle da. Ja. Altså du kan si at jeg tror jo for så vidt men jeg tror egentlig det min natur å være kontrær på godt og vondt altså og det der å ikke ta det folk sier til meg som får god fisk uten på en måte å tenke over det. Vi hadde jo noe lignende her forleden hvor på en av episodene, jeg husker ikke om det var nummer 9 eller 8, hvor vi var så vidt innom bitcoin, og du sa du hater bitcoin. Og det vi har snakket om det, og jeg sa, men mitt svar på det var at jeg kan ikke noe om det, jeg trenger å tenke på det. Og det vel egentlig sånn det at jeg må på en måte tenke litt over det, og til tider så får du disse det kalles mania på engelsk, jeg litt usikker på hva du kaller det på norsk, i finansmarkedet hvor alle på en måte enige og går I en eller annen retning, og du ser at dette her dette er egentlig liksom på en måte skrikende gærent, enten fordi pris langt under, alt for høyt I forhold til verdi, eller motsatt, pris langt under verdi, som av og til skjer, og da finnes det muligheter, og disse mulighetene finnes ikke hele tiden, og ofte så, altså trender går lengre enn man tror, og min, du kan si en av mine svakheter tidligere i finans, var at jeg ville gå imot for tidlig, uansett hva det var, altså om det gikk til oppsiden hvor jeg begynte å shorte, eller om det gikk til nedsiden hvor jeg begynte å kjøpe,
Og jeg brant meg egentlig, altså du kan si at egentlig også i 2008 som du nevnte, jeg traff ganske sånn klokkerent med å gå short spanske statsobligasjoner, men når det gjaldt aksjemarkedet i forhold til kreditmarkedet, der var jeg, altså i forhold til norske markedet, var jeg 8 måneder tidlig. 8 måneder, altså det er uendelig å sitte på en måte på feil side av noe. Altså når på en måte, altså dine konkurrenter tjener penger fordi de fortsetter å kjøpe aksjer, spiller ingen rolle. Jeg synes at tegnene er helt grusomme, at nå dette her, dette vil klappe sammen, dette hører ingen sted hjemme. Men det er klart at det går første måneden, og så går det andre måneden, og investorene ringer deg og sier liksom, ja, du er knapt opp denne måneden, for det var ikke slik at vi tappte mye. Men og det er sånne situasjoner hvor du, men du lærer av det da, hvordan kan du gjøre det bedre, hvordan kan du på en måte være om du vil få ideen din ut i markedet, men ikke blø så mye før på en måte eventuelt du får rett. Og bruken av opsjonsstrategier er for meg en løsning på det. Altså strategier som gjør at, ok, jeg taper ikke for mye. Hvis fallet liksom kommer i morgen, så er jeg med. Men jeg taper ikke for mye, selv om den der fortsetter å gå oppover. Og jeg traff, altså av og til, så, noen ganger så har du absolutt flaks, og det hadde jeg i 2000 da jeg shortet teknologi. For jeg gjorde igjen det gjennom opsjoner. Jeg kjøpte put-opsjoner på Nasdaq og utstedte, og det kostet ganske mye, for det var stor volatilitet på Nasdaq, men for ikke blø i hjel på det, så shortet jeg put-opsjoner på S&P 500. Slik at jeg hadde egentlig veldig lite negativ kostnad på det. Og hvis Nasdaq fortsatte å gå oppover, så kunne jeg bare gjenta dette, kall det veddemålet, på et høyere nivå. Altså jeg ble ikke skadet, for jeg lå ikke linjært short. Hadde jeg shortet aksjer, så kunne jeg blitt båret ut, ikke sant, for det gikk mange 100%, eller den hadde gått opp mange 100%. Men så var jeg så, i dette tilfellet, så heldig at vi hadde knapt fått på posisjonen før det bikket. Men det er det som er liksom det problemet, å være kontrær da. Det er ingen vi hører på deg, vet du, når du er kontrær. Nei, og ikke bare det, men altså, det å være tidlig er virkelig et problem. Se på, hvis du bare tar et eksempel som er litt lett å forstå. Han første som går short i The Big Short. Det er et ganske godt eksempel på å være tidlig ute, nesten det samme som har feil. Ja, men der blir husk på der at, ja, men ikke bare... Altså han var gjennom et helvete. Ja, og det var vi også for så vidt, men ikke bare av markedsmessige grunner, men fordi markedet ble manipulert. Altså, det var en manipulasjon i stor grad, ikke sant? Ja, men det burde han jo på en måte ha skjønt. Nei, du gjorde ikke det, for du visste ikke hva som var på den andre siden av traden din. Altså, i tilfelle Spania, så tror jeg ikke den ble billigere, eller det, altså, den CDS-en, altså beskyttelsen vi kjøpte, jeg tror ikke den ble billigere enn da vi kjøpte den. Jeg tror ikke prisen noen gang gikk lavere på den, så jeg tror ikke, men det tok jo tid før den begynte å stige i verdi. Men vi, altså til å begynne med, så ser du at beveggrunnene er veldig gode, for at denne her burde jo egentlig ha hatt en helt annen pris nå, den burde vært repriset, men så skjer det ikke. Og så sjekker du liksom med meglere og banker og marketmakere, og så sier de, ja, men det er så mye selgere, det var jo ikke det var bare bløff hele greia. Ja. Men de trengte å holde det nede for at de skulle begynne å kjøpe tilbake, fordi de lå selv short. Og da tenker vi at, ok, det står massevis av forsikringsselskaper og andre som vil selge dette, så vi kommer på en måte, vi får ikke, det blir ikke liftoff da, ikke sant? Altså, du har gjort nedtellingen, noen har trykket på den røde knappen, det spruter røyk ut av bånd på rakettoppskytningsrampen, men månefartøyet løfter ikke, og sånn var det, ikke sant? Og så vi forsto ikke på det tidspunktet, vi forsto først senere at det var manipulasjon, men på det tidspunktet så tenker du, hva i all verden er det som er gærent her? Hva er det jeg ikke skjønner? Og på samme måte som jeg er kritisk til det andre sier, så er jeg også kritisk til min egen tenkning. Så jeg tenker jo da, ikke sant, da begynner du å gå i deg selv og tenker, hva er det jeg ikke har fått med meg her? Hva er det? Ikke sant, du diskuterer med andre, prøver å få de til å se på det objektivt for deg, og komme med noen ideer. Og så setter du deg ned og begynner å gjøre regnestykken og ser gjennom, hva er det jeg mangler her? Hva er det jeg ikke ser? For det er slik du tenker.
Hva er det ikke ser? Fordi det er helt opplagt mange ting der ute som foregår som vi ikke vet om. Og så kastes ut navn på ikke sant, store forsikringsselskaper som gjør dette. Og, ikke sant, AIG var den, ikke sant? AIG er fortsatt stor selger. Ikke sant? De, det er de som er liksom, og nå kommer de med mer. Ikke sant? I virkeligheten så var jo AIG ferdig med å gå konkurs. Mm. Så du kan si det er veldig mye desinformasjon i det der, og derfor så veldig viktig å få kildene dine, altså søke... få flerkildebekreftelser, ikke sant? Altså på enhver story, slik at du ikke godtar det som nødvendigvis sier seg igjen, men at du sjekker opp med noen andre som du forhåpentligvis stoler på. Hva som foregår der? Har du sett noe? Pass på å si, ikke si, har du sett AIG selge i markedet eller noe sånt nå? Fordi da har du på en måte allerede skapt en bias og en idé, men i stedet, liksom, hva ser du? Vær helt nøytral på hva du spør om. Hva ser du i markedet? Men vi kan dra i kobling til i dag. En ting som du har snakket om i mange, mange år, som de fleste kanskje ikke har hørt om engang, er det som heter cat bonds. Ja. Katastrofeobligasjoner. Katastrofeobligasjoner, ja. Vi går inn i kanskje den største økonomiske katastrofen, altså økonomiske naturkatastrofen i USAs historie. Ja. Som er to orkaner samtidig, kanskje flere nå, pluss jordskjelv, pluss alt mulig drit i tillegg. Pluss at det her kan jo være nye virkeligheter. Hvordan funker forsikringsmarkedet i forhold til cat bonds? Altså, jeg har jo skrevet om sånne katastrofobligasjoner. Jeg tror jeg skrev den første bloggen i 2012 om det. Og jeg har skrevet flere siden, og folk kommer til meg, og noen er liksom helt er irritert over at det finnes noe sånn. Fordi dette må jo ha enorm risiko. Nå er det ikke i dag tiden og tidspunktet å si at med Irma dundrende over oppover Florida og si at det ikke har noe risiko, for det har det jo tydeligvis, men bare hvis jeg kan kort forklare hvordan den virker, altså hvis et forsikringsselskap, hvis du forsikrer noe hos et forsikringsselskap, så går det forsikringsselskapet, tar de imot pengene dine, og så investerer de de pengene for å prøve å få en finansavkastning på det, og så har de forhåpentlig regnet ut hva den forsikringen skal være verdt, og så tjener de penger på det, selv om det kommer en og annen ulykke, men de gjør mye av det. Disse katastrofeobligasjonene er vanlige obligasjoner i utgangspunktet. Men her, når du betaler inn, når du kjøper en slik obligasjon, så du kjøper det som en vanlig obligasjon? Du kjøper det som en vanlig obligasjon. Den har en kupong. Utstedt av Barclays eller ja, whatever. Riktig. Altså det, eller Munich Re, eller okay. Swiss Re, altså reassuranseselskapene. Så dynamikken her er at forsikringsselskapet som er frontend, som har deg som kunde, ja. Assumer risken. De snur seg rundt, og så offloader de kanskje 70% av risken til reassuranse. Helt riktig. Så snur reassuranse seg og offloader tilbake til obligasjonsmarkedet. Ja, ikke sant? Helt okay. Riktig. Der har du gangen i det, egentlig veldig godt forklart. Og det som er poenget med disse obligasjonene, da er at hvis du kjøper en slik obligasjon, så blir de pengene satt i, altså hvis den er i USA, så blir den satt i amerikanske statsobligasjoner. Da vil den jo tjene en rente, men så ligger disse i depot helt til den obligasjonen forfaller. Og du kan ha for eksempel multiple risk, altså at det er risiko spredt over store områder, eller du kan ha konsentrert risiko, for eksempel på orkan i Florida. Det er faktisk mulig. Jeg tror det sies at disse vil ta en hit nå, eller i hvert fall var det før helgen, nå har jo det dempet seg litt grann siden, på ca. 50 milliarder dollar. Men poenget er at du får, dette er veldig likt en annen obligasjon, tenk deg at det er en obligasjon du har på et selskap. Hvis selskapet går konkurs, så taper du pengene dine. Det samme her, altså hvis en naturkatastrofe inntreffer, så taper du pengene opp til det, altså det du har satt inn, men ikke mer. Så du er begrenset til det du har kjøpt obligasjonen. Så har du betalt 100 for obligasjonen, og det er 100 i skadeomfang, altså skadeomfang er 100, så taper du alle pengene dine, men så får du en rente for dette her. Så når de priser disse obligasjonene, så prises de i utgangspunktet på akkurat samme måte som du priser en selskapsobligasjon. Du tar utgangspunktet i den risikofri renten, som er statsrenten, altså den for eksempel, la oss si at det er 5 års amerikansk stat, og så er det en risikopremie på toppen av det.
Og den risikopremien, den fastsettes på basis av sannsynligheten som aktuarer og andre kommer frem til for, for eksempel en type Irma. Liksom, hva er sannsynligheten for den i løpet av disse, la oss si, 3 årene eller 5 årene eller hva som helst? Hvor mye gir den sånn? Altså, hva er renta på den? Ja, altså, du kan si at de har gitt, altså siden 2013, så har vel, så har i hvert fall Catbond-indeksen, altså hvis, så, da tar vi gjennomsnitt av alle, gitt litt over 6% rente. De ga i fjor, ga det 7%. Året før 5 og et eller annet. I år blir det et ganske stort tap da. Ja, altså i hvert fall for noen av disse her, men er det den Swiss Re-indeksen? Jeg bare googler mens du snakker. Ja, altså folk bruker jo gjerne den som en sånn referanse på hva som foregår. Men når vi snakket om det der med sannsynlighet, så er det ett element til som kommer inn når det gjelder prisingen, og den kommer inn når det gjelder prisingen av alle obligasjoner. Og det er på en måte tilbud og etterspørsel. Og hva har vi sett i obligasjonsmarkedet? Jo, vi har sett at renten har falt og falt og falt. Tenk deg at i 2007-2008 så hadde du europeisk high yield. Da fikk du 26% rente. Vet du hvor mye du får nå? 2,6. Og det er nå folk driver og kjøper det. På europeisk high yield, 2,6% rente får du i dag, og der, ikke sant? Og det gjør av og til at disse obligasjonene, også katastrofeobligasjoner, blir priset dumt, altså sånn der matematisk ikke smart. Fordi de prises ikke i henhold til den risikoen som er der, og det gjør for guds skyld heller ikke. Det er vanskelig å kvantifisere den risikoen da. Ja, det, ikke sant? Ja, det er mulig, men altså, ja, du samtidig er verden i forandring. Du kan dra inn fryktelig mye data, ikke sant? Og så kan du se på for eksempel det at verden er i forandring, og du kan mene at det er menneskeskapt, eller skapt av tilfeldighet, det springer rolle, men du tar for deg datasett, og så forsøker du å kalkulere hva er sannsynligheten for at dette, for at vi får en Irma. Har du tradet den noen gang? Nei, jeg har aldri tradet det. Kunne du tenkt deg gjort det? Ja, egentlig, men jeg er en sånn som vil trade det der når jeg mener at prisene er helt ville. Altså nå falt jo... Jeg kan jo si, gi deg bare et eksempel. Jeg får ikke opp indeksen så helt ut videre, men... Nei, men jeg kan fortelle etter deg hva som har skjedd. Ja. Så falt det 0,44%, så det er jo akkurat sånn. Nei, den falt... Altså hele indeksen. Ja, men nå, den falt 16% på fredag, så bare for å... Bare for ja, å men når værmeldingen kom, ja. Ja, ikke sant? Nå, den falt 16% på fredag, og de Jesus. Florida... sentrerte katastrofeobligasjonene datt 50%, altså de falt ned til 50 cent på dollaren. Finns og tradet rundt der. Hva? Finns det en ETF? Aner ikke, jeg har ikke prøvd, ja helt sikkert, men jeg har ikke prøvd å finne dem. Ja, det finns en ETF som heter Svedroe. Ok, ja. Jesus, det er sofistikert å handle ETF på et sånt produkt da. Men det interessante er, vet du, er at og hva er det, altså, så begynner jo dette, altså alle skjønner at disse katastrofeobligasjonene og de som følger med i det der markedet skjønner at disse tar en hit, men det er ikke annerledes enn at noen tar en hit, for eksempel som vi som norske oljeserviceobligasjoner gjorde da oljeprisen falt. Ikke sant? Altså du, jeg tror du kan predikere oljeprisen like bra eller dårlig som du kan predikere været altså fra Karibien opp i Florida, bare så det er sagt. Jeg tror ikke det er noe bedre eller dårligere sånn. Ja, siste gang du hadde en stor var jo Andrew 12 år siden. Ja, du hadde Sandy 12 i hvert fall, husker jeg. Ja, nå tenkte jeg Florida spesifikt. Å ja, sånn ja. Men poenget her er at altså, og så begynner det, altså, begynner jo chatteren nå blant annet i weekend, og det er hedgefondene, ikke sant? Det er kun hedgefond som sitter på dette her. Nå dundrer dette her, nå bommer de fælt igjen, vet du hva? Hedgefond sitter på 2%. Pensjonsfond, banker. Helt riktig. Altså hedgefond sitter på 2% av catbonds. Helt riktig. De som virkelig sitter på det er helt andre. Det er basically fordelt akkurat som aksjer og alt annet. Helt riktig. Så det er ikke mer enn eksotisk enn det, men jeg vil påstå at katastrofeobligasjoner har en fordel som for eksempel selskapsobligasjoner ikke har. Ikke korrelert. Helt riktig. De henger ikke sammen med økonomien for øvrig, nei. Ikke sant? Været og økonomien har forhåpentligvis ikke mye med hverandre å gjøre. Og givet 6% er jo ganske solid da. Ja, det er jo det. Altså litt over, ja, litt over, så du kan så si det. Så sammenlignet med en selskapsobligasjon, så vil jeg si at risken er omtrent. Ja, altså. På, altså, se noe på Sidrill denne uka. Ja. Altså, det her var jo noe, jeg satt og tenkte tilbake på det, på Sidrill altså. Altså, når man er i kontrær, når man tenker kontrært, som er liksom det vi, når vi ser overordnet på det her nå. Og jeg satt og tenkte tilbake på den dagen da
Petrobras gjennomførte, tror jeg, den største økonomiske transaksjonen i verdenshistorien, som var utstedelse av obligasjoner. Jeg mener, husker du det var det? Tenkte jeg bare, det kan jo mulig gå bra. Det kan jo ikke gå bra. Et sånn type land og sånne type størrelser. Og, altså, det var ikke det at jeg var profet, men det er jo, altså, der har jo pengene bare flommet ut, samtidig som markedet da har snudd, og det var jo ikke bærekraftig i det hele tatt. Og det er jo en katastrofe som nesten på størrelse med finanskrise, i hvert fall for Brasil. Men det er bare det, men det er samtidig utrolig vanskelig å være kontrær da. Det var utrolig vanskelig å være negativ til Sidrill i mange, mange år. Synes du ikke det? Jo, altså du kan si at jeg følger jo ikke enkeltaksjer med så nøye. Og en annen ting er at på en måte Jon Fredriksen har på en måte alltid stått ved selskapene sine, som gjør at det der blir en joker opp i det hele, og så er jeg litt usikker på hvordan man skal prise det inn i regnestykket. Så mens mange har sagt, ja, men du bare ser på altså verdiene de har, gjelden de har i forhold til verdier, og den er jo ganske opplagt, at, men så har du den der jokeren, og så er det short squeeze, og så har du svære utbytter, og ja, så det er mye attraktive ting der også. Ja, ikke sant? Så hvis du er negativ til Sidrill på basis av gjeld kontra verdier, så er det liksom hvordan shorter den best, ikke sant? Altså aksjer. Ja, og så plutselig får du en sånn der vanvittig short squeeze mot deg. Da må du i alle fall kunne sitte. Og det er klart at det har jo vært bra det, men jeg vet positivt at flere shortseller som har vært liksom sånn tøffe i trynet har blitt fullstendig skvisa ut av den der når den har hatt en skikkelig rekyl. Ja, altså en virkelig kontrær person er jo Ekman. Ja. Og han kan bli skvisa ut av den der... Herbalife? Nei. Ja, nei, han er ikke skvisa ut av den, men han, ja, altså han sliter jo med den. Det går feil vei. Ja, men altså, jeg har faktisk lest dokumentasjonen hans for den traden. Jeg har gått gjennom den. For å være ærlig, jeg har ikke sett noe feil i den. Nei, det er ikke noe feil der. Nei, men tingene poenget, er at så lenge markedet ikke er enig med enig. Ja, det altså, er vi enige i, men du kan si... Det er et forferdelig selskap, og den burde jo ha blitt rett og slett ulovlig. Men du kunne jo ha liksom tatt, som mange har gjort, tatt det standpunktet at han her tar en helt feil. Altså, tar feil i det, på en måte det fundamentale utgangspunktet. Men når jeg har gjennomgått det der, det brukte jeg faktisk litt tid på å se på, så fant jeg faktisk ikke noe feil i... i resonemanget. Det var ikke som her har han jo helt glemt noe, eller han har oversett en divisjon, eller han sier noe feil om... En ting han kanskje har oversett. Hva da? For jeg var med å ta ned et pyramidespill en gang, så jeg har satt meg inn ganske mye i det, så jeg var ansikt til ansikt med en sånn skikkelig svindler som var i Norge, som prøvde seg for en sånn 60 år siden. Da var jeg med å basically stoppe dem da. Og så jeg satt meg litt inn i hvordan de tenker. Og en av de tingene som et sånn pyramideselskap som Herbalife helt åpenbart er, der det handler bare om å verve nye, de ødelegger folk, ødelegger familie og ødelegger samfunn, og nå går etter spansktalene i USA som er i svakere gruppe og ødelegger den hele grupperingen. Når du ser på hvordan de opererer, så er de ofte veldig uvanlig dyktige på det juridiske, og de er uvanlig dyktige på å balansere på lina. Sånn at det han undervurderte var nok sannsynligvis deres evne til å holde seg i livet. Fordi at de hadde de har jo holdt deg gående siden 90-tallet, tidlig 90-tallet. Ja, og de har slåss tilbake til de grader, de. Altså Herbalife har jo slåss tilbake mot han til de grader. Men han har vel ikke tapt noe nominelt totalt fond, det tror ikke jeg er ned. Jo, han er short jeg mener at han er short under 50, han er nede på 40-tallet. Ja, men jeg tror han tradet rundt da. Nei, det han gjorde var at han kjøpte puttopsjoner når det steg. Altså når kursen var høyere. Jeg har ikke fulgt med på Herbal Life i det siste. Men det var en annen sak. Hvorfor valgte han en outright short i stedet for opsjoner? Vet ikke. Jo, det er for å liksom kunne kjøre mye hardere, tror jeg. Mye mer direkte. Men nå tar jeg bare kaste litt kontrære folk på det. En jeg har veldig sansen for er jo han i Hong Kong. Muddy Waters. Han er helt fantastisk. Ja, det er enig. Og der er det jo bare han går jo etter veldig lavt hengende frukt, svindel i fastlandet. Jim Chanos, det samme. Hva heter det der? Det er nesten ikke mulig å uttale det navnet på fondet hans, men han er jo liket han.
Enron var vel hans store, tror jeg, i sin tid, men han har gjort flere. Kynikos, er det det? Ja, ja, det er et eller annet sånt. Kynikos. Hvis det var noe sånt. Ja. Nei, men det er det å være, det er så utrolig attraktivt med kontrære folk. Ja. Hvis du ser på forsiden av Finansavisen i dag, så var det han der økonomen, jeg husker ikke, Andreasen, eller hva han heter. Så sier han nå at Oslo, han er alltid kontrær, uansett hvordan sagt det er, så er han kontrær, for da kommer han avisa. Fordi at alle liker kontrære folk, så sier han nå at... Og han som kom, han tidligere terra... Ja. Ja, ja. Også, han er ikke bare kontrær, men han er alltid kontrær med veldig store bokstaver. Jeg tror ikke han selv tror på disse men det er jo også prognosene, det, men han får overskrifter. Man kan ikke lese avisa hvis man vil. Nei, men han får overskrifter. På verden. Mm. Mm. Og det han sier er, boligmarkedet nå er mye, mye verre enn statistikken sier i Oslo. Ja, ja. Mm-hmm. Altså bare, han sier jo en sånn ting, det glemte om i uke, og så er det videre. Men det som er ofte mye mer attraktivt, er jo dem som put their money where their mouth is. Ja, for det en ting er at du har liksom en jobb om å få oppmerksomhet mot i forhold til arbeidsgiveren din, og skal gjøre det, og en annen ting er om du sitter faktisk og trader. Mm. To helt forskjellige ting. Men du har jo valgt å være, altså du, vi snakket noe om før vi startet, liksom å være negativ. Og det er slitsomt med negative folk. Ja, men altså jeg oppfatter meg som det i det hele tatt. Nei, jeg sier ikke at du er det, men det er slitsomme folk. Ja, tvert imot. Men altså, jeg synes jeg får kjeft uansett. Altså, egentlig, fordi når jeg er positiv, da er alle andre stort sett negative, og da får jeg like mye kjeft der. Men du kan si at stort sett, så altså, markedet stiger mer enn de går ned, og derfor så drukner du på en måte når ting begynner å gå oppover, så er det ingen som gidder å høre på stemmen din, for da er alle positive, og så fortsetter de å være positive. Så du på en måte drukner når du er positiv. Til å begynne med, når du er det, så er det jo på en måte da kaller alle deg en tulling og er sure på deg, og så når det da begynner å gå, så hopper alle på toget og skriker enda høyere, så de liksom, og da drukner du ut likevel. Så altså, som sagt, jeg tenker ikke på liksom det å være positiv eller negativ. Jeg tenker egentlig bare på, stemmer dette her? Når noen sier et eller annet til meg om nivåer eller hvor noe ting skal, liksom, stemmer det? Skal er jo ofte et ord som... Ja, men, ja, hvor det skal, ikke sant? Jeg hater det der uttrykket, det skal til 240 eller et eller annet sånt. Men greien er at jeg da tenker, altså, er det riktig? Er det riktig? Og så begynner jeg å drodle over det. Og det var jo sånn jeg opprinnelig fant den der spanske saken også, fordi jeg trodde ikke, jeg hørte en nyhet som jeg trodde var feil. Men da har jeg en nyhet i dag, som vi har så vidt snakket om tidligere. Subprime is back. Subprime is back. De har bare gitt et nytt navn. Og det er helt riktig. Altså nå er jo, nå skal det sies det at forut for dette så ser du at veldig mange av de smarte gutta i gaten, altså nå snakker jeg om de store fondene, også for så vidt investeringsbankene, har skiftet fra high yield og gått over i mortgage-backmarkedet, altså markedet for huslån. Fordi de sier at high yield-markedet er, altså der, altså blir, altså det vi kaller risikopremien er så liten. Det er feilpris, og det er ikke high yield lenger. Ja, det ser vi jo. Junkbond er en bedre beskrivelse. Når europeisk high yield handler på 2,67%, så kan du ikke kalle det high yield, jeg er helt enig i det, ikke sant? Og de sier at dette er galskap, så de har begynt å vise sine ressurser og sine investeringer mot boliglånsmarked og boliglånsobligasjoner. Men nå, altså, men samtidig med det, og dette til stor overraskelse for en del av de som solgte disse lånene i perioden frem til 2007, så er de faktisk kommet tilbake igjen. Men nå har vi, i stedet for at vi kaller dem subprime, altså kanskje forklare det begrepet, altså det betyr at du, ja, men det at du låner ut penger til ikke de beste betalerne, for å si det litt forsiktig, nå har de fått et nytt navn, nå kaller man det non-prime, disse lånene. Så nå er det ingen som sier subprime, men nå kaller vi det non-prime. Men det er noen små forskjeller, og det er blant annet at det er ingenting som disse NINA-lånene, altså no income, no assets. Ah, altså, NINA, ja. Ja, ikke sant? No income, no asset, no job. Ja, ikke sant? No job. Altså, du har ikke de, fordi nå må, altså minimum, men altså, hva er det i Norge? Må du ikke ha 15% egenkapital eller noe sånt i Norge? Bank Norwegian har jo vært legendarisk for å gå etter narkomane. Ja,
det er derfor å være en påstand som, for å være din påstand, det aner jeg ikke. Det er jo sagt, ja, men det er jo blitt sagt i kritikken. Okay, altså, det her er jo, det er jo en annen form for subprime, usikret lån. Ja, det er vel, altså snakker du om forbrukslån da, eller? Ja. Ja, ok. Men det som er her da, er at nå må du ha, altså du har ikke den, du har ikke mulighet til å, låne penger uten å ha noe. Du må ha 3%. Og det er, 3% er ikke mye, det vet vi jo begge, men det er i hvert fall bedre. Og på grunn av Dodd-Frank Act, altså den loven som de håper å si fornyet og forbedret etter finanskrisen, så er det forbudt for disse, altså tenk deg det, det er først nå det er forbudt for selgerne å lyve. Mm. Det er ganske bra. Så men hvordan nå, type subprime-lån er det? Altså hvordan type produkter er det? Boliglån? Ja, det er boliglån. Og da ligger, helt vanvittig, det er tilbake 10 år senere. Ja, og renten på de ligger nå, altså avhengig av hvor god betaler du er, altså hvor stor andel lån du har i forhold til boligens verdi, så ligger det mellom 5-9% i året som du betaler. Så det er tilbake. Jeg rister på hodet. Det kommer ikke så godt fram på en lyd. Nei. Det er bare... Men det morsomme var, hva var det Fitch? Du får 5. Fitch sier at forventer $3 billion i nye lån nå i 2017 av disse. Og ja, det, altså, det, på mange måter er det jo litt sånn spennende, fordi en av de tingene de har anført for å starte opp igjen, og det her er viktig, hvorfor starter man dette? Jo, det er at det at man ikke fikk anledning til subprime, non-prime type lån har hatt en negativ innvirkning på amerikansk BNP, altså på amerikansk vekst. Selvfølgelig gjør det da. Ja, og ikke sant? Jo, men det er en av årsakene til at man, nå sparker man faktisk faktisk dette her i gang. Så, men kan du forklare hvordan at norske 10-åringer som låner Norge penger i 10 år er 1,5%, og så låner til en eller annen uteligger i USA er 5%? Ja, altså du har en måte å si det på. Det skal du ha. Altså, det er så ille. Å låne penger til Russland får du 7,5%. Ja. I 10 år. Så, men bare større sjanse. Jo, men altså, for å si det på den måten, enn et uteligger i USA. Altså USAs største, ja, de er de største nå, det vet jeg ikke. Kanskje DoubleTree er større nå. Men i hvert fall PIMCO da, som er, i hvert fall var USAs største obligasjonsforvalter, har gått inn her, og Blackstone har gått inn her, så du kan si at the big boys driver i dette markedet. Så det er liksom ikke som så, altså, det er jo ordet subprime som trigger veldig, veldig, veldig. Ja, eller folk kaller det, vet du, nå kaller det non-prime og ferdig med. Men hvis den lytter, vi har jo en del lyttere som er tidlig 20-årene, det er ikke sikkert de husker den gang. Og de kan begynne å jobbe i Pareto i dag og ikke ha en emosjonell kobling til ordet subprime. Ja, det 23-åringer. Ja. Så kommer fra handelshøyskolen nå, og går rett over i Pareto, og skal begynne å trade. Ja. Det er ikke sikkert at de har noe... Nei. Altså, de har jo lest om det, hørt men, om men det. Men du kan si at... Men ingen emosjonell kobling til det. Nei, men det er, altså, av og til, det er både en fordel og en ulempe. Altså, den fordelen er at du starter frisk, og du har ikke den der ballasten som folk som meg har, som har på en måte sett... børssmell a la fra 1987 og til nå liksom har gjennomgått de, og det er klart at det gjør noe med deg, fordi du har sett hvor fælt, hvor mørkt det er mulig å bli der ute, og det har jo, ikke sant, og som selger, altså de aller fleste er jo selgere i dag, ikke sant, da skal du i hvert fall ikke ha et mørkt syn. Det er så, ikke sant? Altså, en bilselger kan stå der med en bil uten hjul og avrevet tak, og han sier jo at det der er det vakreste han har sett, og bedre blir det ikke. Ikke sant? Så det er en fordel, men ulempen her er, og som Financial Times nylig påpekte, at antallet, altså ratioen, altså forholdet mellom erfarne og uerfarne på et meglegulv, nå er skremmende lavt, altså det er, mens det brukte at være... At det er for mange erfarne? Ja, det brukte være 4 erfarne til 1 uerfaren, og det husker jeg selv når du kom på gulvet, da fikk du alle disse her bedritende oppgavene, ikke sant, fra å nytte papir på telexmaskinen til å hente kaffe og gjøre alt det der, men du lærte på en måte businessen fra folk som hadde vært ute mer enn en vinternatt tidligere.
Og sånn ble du, ikke sant? Også, og hvis folk har lyst til å lese om hvordan det er, så leser du boka Liar's Poker. Ja, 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 den er bra. Det er en bra bok. Men hvordan er rasioen nå da? Nå er rasioen 7-1 hvor det er en erfaren for hver syvende gærning der ute, ikke sant, som ikke har noe peiling. Jeg skulle tro det var helt... Nei, Jesus, nei, seriøst? Ja, seriøst. Og slik at hvis du nå får en smell... Syv? Ja, ja. Det er en erfaren for hver syvende... Nei, hver syv gærninger. Ja, for hver syvende gærning. Så du kan tenke deg at hvis du nå får... Altså, skulle få en smell, og du skal ringe megleren din og si, du, hva skjer nå? Hvordan skal jeg... Får du et sånt her? Stendig ikke sant? Så får du the thousand yard stare, ikke sant? Og en lang... Og en pinlig tauset på telefonen før et forsiktig klikk, tenker jeg. Altså, ikke sant? Fordi de får... Eller folk kommer bare til å bullshitte deg med å... Ja, bare kjøp, det er helt trygt, ikke sant? Og, fordi at markedet stiger nesten alltid. Ja, men altså fordi vi har hatt en usedvanlig, husk på det, at en usedvanlig lang oppgangsperiode nå, og det gjør noe med folk. Men markedet stiger nesten alltid. Ja, markedet stiger mer enn det. Absolutt, markedet stiger, ikke sant? Nesten alltid. Nesten alltid, men du må ha stamina. Hva heter det på norsk? Det heter... La oss kalle det stamina. Ja, utholdenhet. Utholdenhet til å klare å være der gjennom de dårlige periodene, ikke sant? Og de dårlige periodene, da har markedene... Altså ta under finanskrisen 65% ned, 40% ned i 1998, over 50% ned i dotcom. Altså nå snakker jeg for vanlig børs, ikke for dotcom-selskapene som falt 90 eller noe sånt ned i snitt. Husker du har fortelt en historie flere ganger? Det håper jeg, med mindre Alzheimer. Du har fortelt den her en eller to ganger om hvordan det var i Norge under altså boligmessig tidlig 90-tall. Ja. Skal jeg vise deg noen graf som kommer til å være litt skremmende for deg? Det her er boligpriser. Du må nesten legge den ut på Facebook-siden vår. Her ser du den lille dippen der. Ja. Som er nedturen fra boligmarkedet. Altså fra 88 rundt 94-ish. 93 var det vel da snudde, tror jeg. Og du ser jo det jo ingenting. Hvis du ser grafen her, så burde det der nedturen klarer jo alle. Ja. Men det du ikke ser der er arbeidsledig, 15% rente, ja. Ingen boligkjøpere, ja. Ingen som går og handler moteklær. Null. Det er ingenting. Null likviditet. Og det er det du ikke ser hvis du får ting i lærebok. For de feilene jeg har gjort som har kostet meg flere hundre tusen, dem gjør jeg ikke igjen. Men de feilene jeg har lest om, det blir sånn akademisk. Ja. Liksom. Så hvis du kjøper bitcoin, og så sitter der 300 år etter der tulipan-boomen, som er basically akkurat det samme. Ja. Så har du ingen, hvis den der personen som kjøpte tulipan får tilbud om bitcoin, så vil jeg bare, nei takk, jeg har sett det her toget før. Ja, ja da. Altså så, jeg var satt senest og spiste lunsj sammen om på lørdag, som skulle kjøpe bitcoin, og de hadde aldri handlet før, og var... Hvor gammel er denne personen? Ja, personen er gammel nok, altså til å, over 60 faktisk. Oh, Jesus Christ, det er jo på en måte den der taxisjåføren snakker om aksje... Lignelsen. Når 60-åringer snakker om bitcoin, da er det et problem også. Ja, det er en oppegående 60-åring, det skal han ha, men er liksom ja, det er ikke, interessert seg, fordi jeg har hørt no John offense, liksom, McAfee altså, og... McAfee, ja. Jeg har ikke han har sendt meg linken, jeg har bare ikke... Det er McAfee, og så har du Winklevoss-brødren, altså, ja, det her er jo ikke de mest meriterte, godrykta. Altså, dem som... Nei, for all del, men... Altså, McAfee er jo... Ja, ja, men jeg bare sier at han er ute og mener noe om det. Jeg har siden forrige episode, ja, så er bitcoin $300. Nei, du kan si at bitcoin... Det var $4,400 forrige episode vi tok opp. Ja, jeg sa det på luft. Vent nå litt, så har vært det i 4,900. Det var i 5,000. Nei, har ikke vært i 5. I hvert fall ikke de grafene jeg har, men det har vært i 4,9, og nå ligger den på rett under 4,002. 4,175. Ja. Det er vel 4,950 var den 1. september. Ja. Men tingen er at det her er bare lek med tall. Ja, det, bare, ja det, altså, det vet jeg ikke. Igjen, jeg har ikke gjort hjemmeleksen min på bitcoin. Altså, men det er litt morsomt at, siden vi først er inne på bitcoin, så snakket vi jo om bitcoin forrige gang, fordi blant annet fordi det er den eneste valutaen som sentralbanker ikke manipulerer, men det er jo, nå er jo det faktisk motbevist. Fordi
kineserne har jo valgt, altså i dagmorges tror jeg det var, eller nå i helgen, så sier de at de skal stenge disse markedsplassene for bitcoin i Kina. For i mine øyne så er det her tusen ganger det skjer. Jeg synes det skjer hele tiden. Ja, men du kan igjen. Men det vi ser nå er jo at faktisk at det er statlig manipulasjon av det markedet også. Det er bare på et annet nivå, ikke sant? Det er ikke vanlige intervensjoner og den type ting. Altså det er jo, hvis det er en ting som en stat er opptatt av, så er det noe å ha men bitcoin har kontroll på valuta. Ja, men det er jo ikke, bitcoin er jo ikke deres valuta. Men det er mulig å stoppe den. Ja, men den muliggjør, ikke sant? Den muliggjør handel over landegrenser og at kapital flytter seg. Men altså det er ikke bare, altså bare for å ta en ting, og det skjedde i forrige uke. Når en sentralbank plutselig trakk seg ut av en valuta, i dette tilfellet en valuta som jeg er sikker på du har bankkontoen full av, usbekiske som, så falt verdien umiddelbart 48%, og så sier man, ja, men det er usbekiske som, nei, den sveitserfrang, euron falt 40% mot sveitserfrang i januar 2015, da sveitske sentralbanken trakk seg ut der også, så jeg vet ikke. Jeg bare sier at bildet er nyansert. Det er min konklusjon. Jeg skal prøve å charte den her valutaen. Hvilken? Som? Ja. Go ahead. La oss ta bare en tilfeldig dag. Det synes den var pegget mot dollaren, kan det stemme? Og så har de justert peggen. Ja, altså den trakk seg bare ut. Og så, eller pegget mot euro, kanskje. Ja, jeg er faktisk ikke sikker. Men la oss ta desember 2016. Mm. Så en dollar fikk du 2,500 som. Ja. Nå er det 8000. Ja, sånt gjør vondt, men... Det er liksom bitcoin-kurve der. Ja, da, men having said that, altså alle driver og snakker om det amerikanske aksjemarkedet, ikke sant, som er opp cirka 10% i år. Ok? Men samtidig så har dollaren falt 20%, så amerikansk internasjonal kjøpekraft er faktisk ned. Ikke sant? Og du kan jo... Men det er en annen ting som... Du kan jo også anvende... Jeg skal ikke ta på å ta med æren for det her. For amerikansk oppgang eller dollarens nedgang, tenkte du på nå? Nei, jeg skal ikke ta på meg den. Det er din påpeking da. Nei, jeg sier den likevel. Det er noe litt spesielt som skjer nå, som man kan si er en mulig ledende indikator. Og det er Goldman Sachs. Ja. Som er rules the world i henhold til vår lille jingle. Ja, det var... Goldman Sachs-sjefen dette er jo sitert av Wall Street Journal, men det var Goldman, altså fra Handelsblatt, altså tysk Handelsblatt, som intervjuet sjefen for Goldman Sachs, Lloyd Blankfein, i forrige uke, og hvor Blankfein sier at aksjemarkedene har gått opp for mye for lenge. Og etter at han har sagt det, så har faktisk Morgan Stanley, Citigroup og Hong Kong Shanghai Banking Corporation, som du hater at jeg sier i fullt navn, men HSBC, gått ut og sagt det samme. Men så var det en av kommentatorene i Wall Street Journal som sa at når Goldman endrer seg, da har de allerede endret strategi selv. Ja, så hvis Goldman sier at nå har det kommet høyt nok, da har Goldman allerede solgt for egen. Men det var faktisk ikke det jeg refererte til. Aha. Det er flere grunner til at Goldman, at markedet kan snu med Goldman, og det er aksjen selv. Ja, det er helt riktig. GS-aksjen. Ja, den er ned like mye som S&P 500 opp den, altså cirka. Altså Goldman Sachs-aksjen er ned 9% i år, mens... som jeg nevnte i sted, S&P 500 er opp ca. 10%, og den amerikanske bankindeksen er også ned i år, det er mindre enn 1%. Men poenget er at når disse, altså dette er syklisk industri, altså banking er regnet som en syklisk industri, og ofte en ledende industri, og når disse gutta her er ned, og spesielt Goldman, og så kan du gå og si at ja, de har ikke gjort det så bra i råvaretradingen sin og alt mulig sånt. Nei, mulig ikke, men de er regnet for å være de vasseste gutta i gata. De er de smarteste, de mest komplette, ja. De er i alt. Ja, jeg er ikke uenig i det. Så, men ingen har på en måte stilt spørsmål ved, jøss. Den aksjonen er veldig spesielt. 9%. Mens aksjemarkedet er om 10. Hvis det ikke er dynamikken her, når de slutter å tjene penger, ja. Så er det...
Ja, de har ikke sluttet å tjene penger. Det har de ikke bremse penger. Ja, ja. Så tenker jeg, hva er årsaken? Uten å se på det, så bare man skulle anta at utstedelse av whatever enn er, sånn at det er mindre aktivitet i næringslivet. Man skulle anta at deres tradinginntekter kanskje enn er, som kan indikere at det er lavere volatilitet, for eksempel, som også er en sånn ting som kan ligge der og presse, som er i fjær, som er ikke er utløst. Og så har du liksom utallige sånne ting, fordi at de er involvert i alt. Ja, eller det og... Og eller at Goldman faktisk ser på det, altså, og det fremkommer jo i en del analyser nå, er at markedene er nå helt løsrevet fra geopolitisk, den geopolitiske situasjonen. Med all den usikkerheten som er der. Og det er jo flere kommentatorer som sier at altså, nå driver folk og ser, altså, ser på, kun på selskapsspesifikke ting, altså analytikere som kommenterer kun det, og lar være å kommentere den geopolitiske situasjonen. Og der har jeg, altså, mens vi er på det tema, så var det en norsk bank, sin analytiker som i forrige uke ble bedt om å kommentere, eller var det uken før som ble bedt om å kommentere dette med Nordkorea. Det var da de hadde sendt en rakett over Japan og bebudet en ny en. Og folk var nervøse, da kommer han på og skråsikkert sier at ved sånne tilfeller Så er det som regel veldig kortvarig, eventuelt veldig kortvarig nedgang. Og da lurer jeg på, hvor mange som denne noen av 20-åringen, hvor mange tilfeller av nær nuclear holocaust denne personen refererer til? Jeg tror faktisk det var hydrogenbomba. Ja, ikke sant? Ja, riktig, var i forbindelse med hydrogenbomba. Og da lurer jeg på, liksom, hvor stort statistisk grunnlag kan denne personen ha for å uttale det der, eller er det bare vås? Og etter å ha tenkt meg grundig om, i omtrent 2 millisekunder, så kommer jeg til at dette er bare grundig vås. Altså, hvis han personen har lyst til å gå og så sjekke, så kan du se hva som skjedde 20. august 1953, der denne overskriften var. Ja, akkurat. Russ has H-bomb. men du kan... Ja, men altså, det her er jo liksom det eneste, altså, ja. Det eneste tilfellet. Men du kan se på mange typer av krigsutbrudd, og det er ikke noe, og der vil jeg gi vedkommende rett, altså det er ikke nødvendig, litt avhengig av hvor brått ting har skjedd, at markeder går ned. Noen ganger så har liksom de gått ned i forkant, og så har i det krigen startet gått opp, og så videre. Så hvis det er det man refererer til, men... Her er liksom snakker om at noen tar frem en hydrogenbombe og har akkurat bare uke før sendt en rakett som blåste over Japan, og som virker, og hvor lederen virker kanskje en smule ustabil. Og da lurer jeg på hvor mange tilfeller... Altså, det er vel skråsikkerhet at du har problemer. Ja, det er akkurat det. Altså, når du putter det der inn i den sannsynlighetskalkulatoren din, hvor går den og henter dataene fra? Så hvor den kommer ut og sier, vet du hva, her... 1953, ja, den gjør ikke det, vet du, ikke sant? Altså, den har ikke et statistisk grunnlag for dette. Vi er i uncharted territory. Altså, jeg vil jo aldri seilt i nærheten av grunt vann med denne personen her. For han ser jo kun på overflaten. Men det her er det som er problemet. Det er så vanskelig å være kontrær. For folk som sitter og hører på noe som jobber, for eksempel i aksjemarkedet, som vi har en hel del av, som sitter på diverse meglebord, kaller det en krakknisse, for eksempel. Det er sånn begrep som blir kastet ut på diverse fora. Og det at du er negativ og permaber en annen. Ja, sånn. Ja, ja. Men problemet er at det her er bare realiteten nå, det er ikke rosenrødt. Nei, det er ikke rosenrødt, men du kan si at men det er masse muligheter. Men det likevel. Som er bra... opp i det hele, og det er det vi har snakket om hele tiden, det er at det fortsatt er mulig å forsikre seg billig. Ikke sant? Det er jo det som er det absurd bra i dette her. Men folk vil ikke ha forsikring. Nei. Ikke sant? Og vi hadde jo en utveksling på Messenger i helgen angående dette med bilforsikring. Altså, folk hadde jo ikke tatt bilforsikring heller hvis de ikke ble pålagt å ha det. De hadde ikke tatt forsikring på huset sitt hvis de ikke liksom långiver hadde forlangt det. Altså, folk forsikrer jo ikke ting. Det er ikke sant? De har en kognitiv sperre mot å betale forsikring hvis de ikke må. Stort sett.
Og selv om prisen, nå skal det sies at prisen på opsjoner, altså det å forsikre seg i aksjemarkedet, altså volatiliteten er jo opp over 30% siden vi begynte å snakke om dette her. Nei, faktisk den er mer, den er opp nesten 50% siden vi begynte å snakke om dette her. Nesten 50%. Det var på 9, altså viksen. Ja, den var jo rett under 9, ikke sant? Og så, ja, 33% opp da. Men, og har vært høyere. Men det er i hvert fall verdt å ta til seg at forsikring er fortsatt billig, er fortsatt en gavepakke. Men altså, hvis du ikke bryr deg om ETF for eksempel, ja. Synes jeg er direkte attraktivt nå. Ja, kan være det, fordi altså, Gud vet hvordan sikkert, den priser, men det er et interessant tidspunkt. Ja, det er det, fordi en ting som er sikkert, det var at som en konsekvens av Irma, så gikk cut bonds opp. Altså, cut bonds falt i verdi, men yielden gikk opp, ikke sant, som er inverse av verdien over hele verden. Altså, cut bonds spilte ingen rolle hvilken region det var. Men det her er noe vi snakket masse om. Det er jo at du får et, det man kaller et tight marked i reassuransemarkedet, som gjør at alle forsikringer på jorda kommer til å stige betydelig nå. Og det her er fantastisk nyhet for forsikringsbransjen. Du får lokale tap, noen sånn front-end bedrifter, altså det som tilsvarer... Noe blir wiped out, men ja. Men de forsvinner kanskje fordi at de ikke har klart å håndtere den lille andelen de har håndtert selv. Mm. Og så selvfølgelig en veldig stor andel har jo ikke forsikring. Men til syvende og sist så kommer det her til å føre til at... Så jeg vil si at det her er ekstremt bullish for forsikringsmarkedet. Ja, men samtidig så er det bra konkurranse i det her markedet, og så plutselig, plutselig kommer det inn en ny aktør som sier... Vet du hvem som er verdens største reassurør? Hvem som er en enkelt person? Det er faktisk en person som er den største i reassuranssammenheng. Ja, er det Warren Buffett? Mm. Ja. Han er jo forsikringsmann, ikke ja. Finansmann. Nei. Nå er noe forsikring finans i aller høyeste grad, men likevel. Ja. Så, morsomt var at han hadde jo forsikret ekstremt mye amerikansk. Jeg vet ikke hva som amerikansk. Ja, men det her må jeg få lov til. For liksom, jeg hadde kjemperespekt for mannen helt frem til finanskrisen. Men han hadde skrevet da forsikringspolicies, altså med andre ord, utstedt CDS-kontrakter på tonnevis av gjeld. Og når de som satt på denne gjelden skulle gjøre denne forsikringen gjeldende, da gikk han til amerikanske stat og foreslo at disse kontraktene skulle kanselleres, så han ikke skulle betale. Ble de kanselert? Nei. Det gjorde de heldigvis ikke, men bare at han spurte... reduserte på en måte. Han er jo en bløff. Ja, men da... En forvalter jeg kjenner kartene, den største bløffen. Altså, han har jo gjort det veldig bra, men det... Ja, men som person. Men det gjorde i hvert fall at han falt ekstremt i mine øyne, fordi, altså, du får penger for å forsikre, og i den dagen hvor det er en ulykke, så sier du, nei, vet du hva, nå går jeg til myndighetene, jeg har ikke lyst til dette her, jeg. Ingen kan gjøre det. Ja, men alle som har dealet med et forsikringsselskap vet jo hvordan det er å deale med forsikring. Nei, men vet du hva? Altså, og han er verdens største. Ja, men, selvfølgelig er han den største altså, drittsekken også. Nå er det hakket før jeg plugger et forsikringsselskap, altså bare fordi jeg ja, har veldig... Ja, gjensidig, jeg har veldig god erfaring med dem. Jeg har ekstremt god erfaring med dem. Aldri noe tull, ikke gjennom sant? Gjennom jobben min så er jeg ekstremt stor kunde av IF, og det er bare helt enestående. Ja, på selskap. Andre enden av skalaen er Kodan. Andre enden av skalaen. Bare så er det jeg sagt også. Enter forsikringen på andre siden. Hvem? Enter. Ja, jeg vet ikke. Men liksom, jo, men altså, jeg har hatt med mange forsikringsselskaper å gjøre, men gjensidig er den som på en måte ordner opp. Mm. Ikke noe tull. Du dokumenterer det du trenger, og betaler ut. Ja, nei, ikke all. Ikke jo, all er ikke det. IF er jo... Jeg har jo hatt dårlig rykte, men jeg har jo bare... Jeg hadde en dårlig erfaring med... Men det er jo hent, altså det går på enkelt ting. Nå er jeg unormalt stor kunde. Ja, men nå, jeg tror jeg er sånn... Altså i hvert fall i forhold til premien jeg betaler i året, så må jeg være i hvert fall sånn privatmessig sett. Hvor mye er det totalt det? 120. Jeg er på 160-70, tror jeg. Altså, ja, men da er noe av dette må være næring, er ikke det? Eller ikke? Jo, det er nesten bare den. Men, ja, jeg har dette privat, men... Jesus! Men, ja, jeg vet det. Jeg vet det, det kan være en grunn til at de behandler meg godt, jeg vet ikke. Men i hvert fall, de er utrolig ryddige. Ja. Ikke sant? Og jeg har ting som Flom. Ja, for du bor der du bor. Ja, jeg har ting som Flom. Jo, men jeg har kan det flomme over der du bor? Ja. Kan også Oslofjorden flomme?
Ja, ja. 87 så kom det inn i første etasje der, men da eide jeg det ikke. Jeg kjøpte det like etterpå. Du må kjøpe deg sånn her, har du sett sånn her vann? Det burde du seriøst kjøpe deg. Sånn, har du sett den har i Houston? Sånn, du bruker flomvannet til å lage en barriere rundt. Til å lage ferskvann, for det har jeg ombord i båten, men det er greit nok. Nei, men, sånn pølse du tar rundt. Å, ja. Og så bruker du flomvannet, så pumper du det inn, og så lager du en barriere rundt. Det må jeg få. Men du, jeg skal, la meg si, jeg har tre sånne greier, altså jeg hadde den der flomgreia, det er noen år siden, men de var veldig ryddige på den. Så mistet jeg brillene mine, lesebriller på et fly, ikke sant? Og da, så har du liksom betalt med kreditkort og alt mulig sånn, som da skulle gi deg muligheten, ikke sant? Hvis jeg var kodan. Nei, da, vet du hva? Jeg måtte anmelde, og så sa jeg at liksom, for jeg sov, ikke sant? Når jeg våknet opp, så fant jeg ikke brillene. Jeg trodde jo liksom at jeg måtte ha pakket i vekt, så viste jeg at de var borte. Nei, da måtte jeg anmelde, kabinpersonalet for tyveri. Men så sa jeg sov, hvordan kan jeg anmelde kabinpersonalet for tyveri? Brillene var borte. Ja, det måtte jeg gjøre. Nå er du ute på vinden her, altså. Ja, ikke sant? Men, jo, men hør her, så ringer jeg til Gjensidige, ja. som viser at jeg har reiseforsikring i forbindelse med huset, og han der, så sier, forklarer hva som har skjedd, og alt han der fyren sier her, kan jeg få kontonummeret ditt? Mm. Skjønner du? Men jeg har faktisk data som støtter det vi sier nå. Ja, det var bra. Skal vi se her. Skal du få det? Men, har data som støtter to av tre. Skal vi se. Her har vi. Og så hadde jeg nylig en motorsykkelulykke og samme greiene der. Gikk bra. Ja, hva, gikk bra etter fem timer på akuttmottaket, så... Nei, det er ikke god. Du har ikke så langt ut på vidden allerede. Så Google anmeldelseratingen til Kodan forsikring er 2,9 av 5. Ja. Er den så høy? Det synes jeg er helt fantastisk. Og IF er 4,4, og Gjensidige... Hva var det høyeste på den skalaen? 5. 5, og Gjensidige fikk 7, eller? Nei, Gjensidige... Burde fått det. Vi er forresten ikke sponset av Gjensidige. Nei, bare så det jeg har sagt. Men det er litt sånn, altså nå er vi ute på vidden, for nå er vi ute en time ute, og vi snakker om å være kontrær og alt det der, men uansett, ja. Det er... Vi var innom Goldman, Morgan Stanley, City og HSBC for kort tid tilbake, husker jeg, før vi dro av gårde. Ja. Men i hvert fall... Hva på Goldman da? Hva sier du? Jeg må si at jeg endret litt syn på Goldman Sachs. Ja. At før så er det jo liksom det at de er en... hva det heter? Før de her 23-åringene som ikke har opplevd finanskrisen, så var det jo en veldig kjent... Så jeg bare gjentar det for dem som kanskje ikke har lest denne artikkelen, men det var i Rolling Stone. Åja, Matt Taibbi. Ja, Taibbi. Han er jo også litt en bløff. Det vet jeg ikke, men han skriver jo godt da. Han skriver jo godt. Han skriver underholdene, selvfølgelig. Ja. Og, The Vampire Squid-artiklen. Ja. Ja. Og han skulle beskrive Goldman Sachs. Jeg kan se om jeg... Og han sier... Jeg tror jeg husker det faktisk. At Vampires... Goldman Sachs is a vampire squid... Mm. Nei, nå må jeg... Det er det første setningen i artikken. Det er faktisk helt... Jeg husker jo godt den der. The first thing you need to know about Goldman Sachs is that it's everywhere. The world's most powerful investment bank is a great vampire squid wrapped around the face of humanity, relentlessly jamming its blood funnel into anything that smells like money. Ja, det er det. Så de etter det blir kalt The Vampire Squid. Ja, men uansett, de er flinke. Men jeg synes, altså det at man, ok, man kan si at de har infiltrert myndigheter og alt sånt, men jeg vet ikke om det er for det verre, egentlig. Altså i den nåværende amerikanske politiske bildet, så kan man si at de nesten er en nøytral kraft, siden de er mer upolitiske. Ja, Cohen har jo klart å kritisere Trump. Ja, jeg vet ikke om det er sånn. Noe som antageligvis gjorde at han diskvalifiserte til ny sentralbanksjef, for øvrig. Men, vet ikke. Nei, men altså, apropos kontrær, liksom. Altså, å være pro-Goldman Sachs. Nå har vi jo det som intro, men det er liksom tulleversjon. Ja, for all del. Jeg er imponert over hva de vedvarende får til. Og det at hvis du ser på banker etter finanskrisen, da ser jeg bare på aksjen.
hvor mye Goldman Sachs har klart å komme seg tilbake. Mm. Ja, men de er, altså, de er superflinke. De, altså, de prop-gruppen til, til Goldman Sachs, altså de som driver med egenhandel og, de, og marketmaker-gruppen og sånt, de er superflinke. De er det, altså. Tradere som kommer ut av, av Goldman Sachs er stort sett utrolig flinke. Men de vedvarer på makten. De har de robotene som de, de, selv når de forlater Goldman, så fortsetter de å og holde dem sterk. Mens i Norge så ser du at meglere og, og tradere og diverse folk har et mye mer større tendens til å vandre rundt, og at den som er liksom kongen på haugen har en tendens til å variere litt. Mm. Noe jeg egentlig ikke hadde trodd. Jeg trodde jo liksom at altså, Pareto var jo alltid det store. Og nå ser du at det glir fondsfinans mot Arctic. Fondsfinans var, var det store når jeg kom til Norge og ting dro i gang. Altså, hvem var det som var etter det? Tok Pareto rett over, eller? Nei, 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 det var lang tid før de var. Men hvem var det som var etter? Nei, det var, altså jeg vil jo si, altså Fondsfinans var jo absolutt den, den ledende. Det var liksom Norges Casanova, hvis du kjenner til det ja. Britiske, britiske meglerselskapet. Det var vel Sundal Collier, tenker jeg, som, ja, som begynte å komme på banen, som var liksom første som... Før 2000-ish, altså ja, 95 kanskje. Ja, et eller annet sånt, men Fondsfinans var, var the absolute blue chip der ute, absolutt. Så... Mens Goldman har vært siden børsnot, eller siden de begynte å selge ut, altså siden andre begynte å ta risken, de begynte å risikere andre sine penger, så har de jo vedvart på topp. Ja, altså, ja. Det er ganske utrolig, egentlig. Siden typ 75, eller hva, 78. Ja, de, altså, de har hele tiden vært der, ikke sant? De har hele tiden vært der, de har hele tiden ekspandert, de har hatt de flinkeste gutta i gaten. Forskjellen er vel at de har klart å finne en ny leder, en ny sterk leder. De har jo stort sett hatt tradere som ledere hele tiden. Hva heter han der som var, jobbet for børs? Paulsen? Ja, Paulsen. Og han trader. Ja, altså de har alle har sittet på gulvet, ikke ja. Sant? Og Blankfein, ikke sant, som kommer fra, ja, det snakket vi om sist ja. Gang, fra commodity-armen. Og, så de har liksom, ja, de gutta kan på en måte markedene, altså de er ikke bare sales, ikke sant, som... men folk som har erfart, liksom... Vært ute, igjen, tilbake til det vi snakket om, vært ute en vinternatt. Vi tenkte vi skal snart runde av nå, men jeg synes det er artig å bare la det gli litt rundt. Vi hadde en liste over temaer, vi har gått litt sånn i alle retninger. For det er nettopp det å være, altså det jeg prøver, det som var ideen med kontrærtanken, er jo at det er jo på en måte den du er. Og det er litt vanskelig å pin down. Og så da kommer det her totalt out of left field. Du sendte meg et ord på Messenger. Litium. Litium, ja, ja. Og det er jo det som er i disse batteriene til de elektrisk drevne bilene. Det skal faktisk, eller man vurderer nå, å børsnotere litium på råvarebørsen eller på London Metal Exchange, slik at man snart kan begynne å handle dette. Og greiene er med det har jo steget, altså litium har jo hatt en kraftig oppgang, altså jeg mener at det ligger på $14,000 per tonn, det mener jeg at det er, det har hatt liksom en sånn solid oppgang, altså på hva er det for noe, det blir en 30% på 12 måneder, og nå begynner man å se muligheten til å børsnotere det. Det er litt grann... Herregud, det kommer til å stige. Ja, det, også, men det, er, ja det er godt mulighet til å gjøre, men det ja, er... Men tenk deg det, ja, bare, alle men som... Men man har litt grann sånn, fordi det er litt om hvordan man skal lagre det, fordi du har litium... Når jeg ser denne kurven, se på denne kurven her. Jeg ser det i stor oppside der. Ja, altså du har litium, hydroxid, og så... Det handler i 14,000 i øyeblikket, mener jeg. Jeg tok bare opp. Ja, men det er litt rann med hvordan man lagrer det. Du får det i litium hydroxid, og så er det litium, hva er det andre du handler i? Karbonat, tror jeg, som skal lagres. Men
Det som blir spennende er jo at du nå kan, nå har du enda en ting du kan trade mot olje da, for eksempel, altså mot fossilfuel. Du kan for eksempel trade... Men er det en bedre trade på det? Ja, men du kan trade biofuel mot, ikke sant? Ja, men tenk deg noe, altså en ting er jo hva du kan trade mot, men det andre er jo ja, da, altså, at folk vil ta et bet på fremtiden. Ja, helt sikkert, men hva jeg sier er at nå kan du på en måte krystallisere hva du tror om fuel, altså fossilfuel kontra elektrisk kraft. Ikke sant? Det kan du gjøre ved å gå for eksempel long lithium short et eller annet oljeprodukt, eller råolje. Men det vil jo være en dobbelt eksponering, sånn sett. Nei, ikke hvis du går long den ene og short den andre. Ja, men det kan være en long short, da, for da trader du spreden mellom de. Du kunne trade, som vi gjorde, vi trader i sin tid sukker mot etanol. Ja. Ikke sant? Fordi man i Sør-Amerika bruker sukker, mens man i USA ikke gjør det, altså, eller de vil jo ikke importere sukker i USA til bruk for etanolproduksjon. Er det derfor de har bare det maisgren? Ja, så morsomt det også. Smaker dritt av all amerikansk mat. ja, det er mulig. Men litium, altså hvis du tenker deg, vi har satt og diskutert masse om biler i det siste. Peter kjøper sin bil, så da er jeg veldig motstander av bil. Av Tesla. Ja. Og prøver å snakke han ut av det, og prøver å lure han inn på en leasingavtale eller et eller annet sånt. Kommer bud. Ja. Og basically det vi har liksom diskutert er jo at det er helt klin umulig å vite hva som kommer til å skje nå. Du vet at det er store endringer i bilbransjen. Alle de etablerte aktørene har en eller annen variasjon av problemer. Altså Tesla er jo ikke profitabel, for eksempel. Mercedes må jo legge om til nye drivlinjer. Men det er akkurat det, ikke sant? Tesla er ikke profitabel, se hvor aksjen er. Men du kan ta et bet på batterier. Jo, men uansett hvordan teknologi som vinner fram, så må det på et eller annet vis være batteri. Og nå satser de på det der som spitalen på med, hva heter det? Hydrogen. Hydrogen lader jo batteri, så det er jo fortsatt batteri som er businessen. Men jeg så apropos det, og apropos å være kontrær, så jeg at en norsk forvalter, Jan Petter Sissener, hadde ligget short Tesla og liksom tatt mye penger på det. Angivelig. Dette er, ringer aviser hver gang han gjør noe. Det var han selv som hadde uttalt dette her. Men nå, altså det er jo alltid sånn at hvis du prøver å fange en fallende kniv, så begrenses i hvert fall nedsiden av at den kniven står i gulvet. Men når du prøver å liksom, ja men gjør jo det, men når du prøver å shorte noe, så kan jo det egentlig gå uendelig. Ja. Ikke sant opp? Men i dette tilfellet, nå, altså, akkurat det du sa, nå kommer de store kanonene, nå kommer de store bilfabrikantene, ikke sant, med BMW og Audi, ikke minst, og Mercedes og alle, med ren el. Nå, altså Tesla tjener ikke penger, og nå kommer de til å få konkurranse. Nå står konkurransen rett om døren. Det var faktisk en artikkel i dag som sa at det var 12 nye elbiler i en eller annen form skulle komme ut av BMW eller et eller annet sånt. Så nå... Altså, nå har du i hvert fall fått, så Jan Petter, hvis du fortsatt sitter short, så er det antageligvis nå du skal faktisk sitte short, så. Ja, og så heller kjøpe opsjoner eller whatever. Jeg kjenner ikke til opsjonsmarkedet på akkurat den. Men en annen ting, altså mer en sånn kuriositet, altså vi snakket for et øyeblikk siden om Gary Cohn, ikke sant, som sitter i Trump-administrasjonen og sannsynligvis da, fordi han uttalte seg negativt om Trump ikke blir sentralbanksjef. Så har vi en annen Cohn som skriver, eller riktig nok Cohn på en litt annen måte, nemlig Steve Cohn, altså SAC Capital, ja. Som da... Er han tilbake? Han er på vei tilbake, ikke sant? Han måtte betale en bot på 1,8 milliarder dollar fordi noen av hans ansatte i SAC, SAC Capital, hadde gjort innsidehandel, ikke Steve Cohn selv, men han måtte betale fordi han hadde ikke fulgt med på hva disse gutta, forvalterne hans, drev med. Så han betalte 1,8 og fikk da ikke lov i en periode å forvalte andre menneskers penger, men nå... er han på vei tilbake. Og neste år, og hans nye fond heter Stamford Harbor Capital. Oi. Og de... Og, så det er ikke SEC lenger? Nei, SEC er ikke der. Han har drevet nå et familieselskap, altså Family Office, som heter Point 72, som for øvrig har flere hundre ansatte og kontorer i Hongkong, Tokyo, London, New York, altså pluss en del andre steder. Og nå kommer han da tilbake med angivelig forfullt, og det man regner med et eller annet sted, mellom 2 og 10 milliarder dollar vil hans nye fond åpne med.
Selvfølgelig. I kapital. Det burde jo, altså det er jo nesten ingen grense hvor mye penger han kan hente, skal jeg tro. Ja, jeg vet ikke, men det er ganske trist å se. SEC Capital Advisor was a group of hedge funds. Ja. Jeg visste ikke at det var avviklet. Jo, så SEC... Det ble avviklet, og så ble det en serie på HBO. Ja. Men der han var ganske mye penere enn han i virkeligheten. Ja. Så... Den kjenner jeg godt til, fordi jeg oversetter faktisk finansuttrykkene i den serien. Hvordan foregår det i praksis? Ja, jeg får du en mail med, ja, jeg får med manus? Nei, jeg får mail med akkurat disse sitatene og kontekst rundt det. Så jeg ser faktisk ikke handlingen. Altså noen gang kan du gjette deg til handling, men jeg ser ikke det. Men jeg får nok kontekst til at jeg kan, til at jeg vet hva det går i. Og det er mye, ikke sant? Så sånn gjør det. Men i hvert fall, så det er liksom den siste nyheten er at han er på vei tilbake for fullt. Det er det jeg får med meg. Du får med meg mye rart. Ja. Og det er vel kanskje en bra avslutning. En ganske bra målenhet på at vi har holdt på for lenge er at bikkja mi våkner opp og begynner å tygge på en flaske i bakgrunnen. Så, flaskeindikatoren til Jesper. Ja. Så da... tror jeg vi avslutter vår 10. episode. Og det ble jo litt negativt da, som, det var jeg som dro det litt i den retningen. Men du er jo kontrær, og ting har jo steget i mer eller mindre 8 år nå. Så da er det vanskelig at man ikke blir negativ. Og så skal det falle 50-60-70%. Oljefondet er ned på en sånn 2 milliarder, og så kan man bli bull igjen. Jeg skal si, hvis oljefondet med, som er lastet opp med aksjer nå, og du skulle få 60% ned, da skal jeg garantere deg at politikerne som stemte for å øke aksjeandelen, kommer til å stemme for å redusere den, fordi norske folk tåler ikke, og ikke minst pressen, kommer ikke til å tåle den volatiliteten. Men det skal jo riktig ikke så mye til for at 7 milliarder blir til 3. Nei. Og den fortsetter å tømme det for penger. Altså... Var det noe som de sa at når Marcus og Martinus var 35 år, så var oljefondet i null? Var ikke noe som sa det? Men det, altså, det går fort feil vei når du begynner å bruke av penger. Det er bare å se på Sopranos og sånne ting da. Når det går galt, ta en Sopranoklad. Jeg vil tenke at det går fort feil vei hvis du hører på de der to gutta og jeg, men det er en annen sak. Hvis du hører på? Marcus og Martinus. Ah, ja, nei. De selger masse hatt da. Fantastisk. Nei, men da tror jeg vi avslutter episoden, og så skal vi ha en samtale med Erik Hansen fra IG Market, som har vært litt... Nå vet jeg om vi skal ikke snakke om appelsinjuice-konsentrat, men... Og hvis du ikke er medlem av vår Facebook-gruppe på Facebook, så anbefaler jeg deg da du bør søke på Tid er penger. Der skal vi dele... Vi blir jo dele litt mer der, så det blir litt sånn... Det er ganske mye informasjon der om stort og smått. Så bare join den. Ok. Si ha det, Peter. Jeg hadde pitt i. Det er mulig å belåne posisjonene hos IG Markets ganske betydelig. Hvor mye kan, det er det man kaller giring, hvor mye kan man gire, og hvordan gir du kundene dine råd i forhold til å liksom, forholde seg til det her? Det er et veldig mektig verktøy å kunne belåne en finansiell posisjon. Ja, når det handler CFDs og CIGRAS, så er det en innbygd belåning i produkten. Och marginkravet varierar beroende på vilket papper handlar. Handlar det FX till exempel, så är det betydligt mycket lägre marginkrav och högre hävstång, just för att valutor brukar ha en mycket lägre volatilitet än till exempel aktier eller index. Men det man inte heller ska glömma bort är att gearing behöver inte innebära en ökad risk, utan man måste se till hela ekvationen när man ser till riskhanteringen. Att köpa 1000 aktier hos IG eller hos en traditionella nätmäklare, då har du faktiskt, du har samma underliggande värde på din position. Skillnaden är om du köper hos IG, det är att ett mindre kapital som binds upp, och det är det som kallas för margin då. Så att när man ska kolla på risken, så måste man kolla på hela underliggande värdet på din position. Och ett vanligt misstag många gör i början, det är att de tar alldeles för stora positioner och enbart kollar på marginen. Det man ska göra är att kolla på hur stor exponering har du i marknaden på din position. Så att bara för att man kan ta stora positioner, så innebär det inte att man alltid måste göra det. Utan trading, för att bli framgångsrik trader, så gäller det verkligen att ha strikt riskhantering.
också ha koll på de mentala och psykologiska aspekterna kring tradingen. Det handlar inte enbart om att köpa och sälja på rätt priser. Hur stor gearing en genomsnittlig kunde har? Ja, om man kollar på valutor, och det här är ju samma sak för alla mäklare, så när man handlar valutor så brukar man ha en gearing på 100 eller 200 gånger. Handlar du aktier hos IG, säg Statoil, så har du ett margingrav på 5%, vilket innebär en gearing på ungefär 20 då. Så att, och sen när du handlar index så har du en gearing på ungefär 100 då. Kan du anbefale dine kunder til å benytte seg av, altså mener du at man burde bruke en mindre andel av sin egenkapital og heller, altså du bestemmer størrelsen på posisjonen, også mindre andel av din egenkapital, fordi at du, det viktige er å forstå størrelsen på posisjonen, ikke nødvendigvis å maksimere eksponeringen. Ja, exakt. Man ska inte maximera exponeringen och man ska inte maximera själva marginkravet, utan man ska kolla på, okej, nu ska jag köpa DAX-index i Tyskland. Vilken storlek vill jag ha på positionen? Vill jag ha 100 000 underliggande? Ja, då köper du antal kontrakt så att det blir 100 000 underliggande. Vill du köpa aktier för 50 000 eller 10 000, 100 000? Då köper du x antal aktier så att du har den exponeringen i marknaden. Och sen är det också viktigt att du sätter en eventuellt stopploss på din position också. Även om du inte sätter stopplossen i systemet så ska du ha den mentalt. Så att du hela tiden har en plan att gå ur om marknaden skulle gå emot dig då. Låt oss säga att du köper en index för 100 000. Mm. Och du ställer 1000 kronor i en kapital. Mm. Då blir det ju i praxis som att köpa en option. Alltså optionspris, du kan tape 1000 hvis du sätter en garanterad stopploss omtrent på 1% ned. Är det en sån typ av strategi du anbefaler kunderna, så att du vet vad du vill tape? Det är fortsatt en liten sum. Du har en stor uppsida. Du har ett garanterat golv där du kommer inte att tape mer än du har satsat. Du önskar exponera dig för 100 000 i DAX för exempel. Mm. Och så är det kanske en del av en komplicerad strategi. Är det en typisk sån tillnärmning du önskar att kunden ska ta? Alltså, jag skulle inte jämföra CFDs med optioner, för att du har inte tidsvärdet till exempel. CFDs är väldigt likt futures, terminer. Fördelen med CFDs är att vi har nedskalade kontrakt. Så att om man kollar på Tyskland DAX-index som är väldigt populärt att handla. Är du professionell handlare så handlar det då terminen ofta. Ett underliggande värde på ett kontrakt på dagsterminen är ungefär 300 000 euro. Om du skulle köpa ett kontrakt. Och det är samma sak om du handlar på IG. Men på IG så har vi nedskalade kontrakt. Vi har lägre size på kontrakten också. Så att du kan ju då välja och handla ett minikontrakt eller mikrokontrakt. Och då får du en lägre exponering.